det å bli en kristen. Om gjenfødelsen så taler det om at dette er et Guds under som skjer ved Herrens ånd i et menneskes liv. På samme måte er også det å bli bevart som en kristen et Guds under. Det er ingen selvsagt ting. Selv om vi ofte har lett for nettopp å tenke at det er en selvsagt ting. Det vi trenger å be Herren om, at det er at han i sin trofasthet vil la dette under fullbyrdes også i vår liv, skal vi be. Hellige Herre, du levende Gud og Far, til deg kommer vi, og ditt hellige navn kaller vi. Vi takker deg, Herre, fordi du har gitt oss et levende håp ved Jesu Kristi oppstandelse fra de døde. Ved ham har du også lovet oss livet og oppstandelsen. Nå ber vi deg at du vil forbarme deg over oss, at du vil ta deg av hver og en av oss, slik at vi også kan nå målet hjemme hos deg. Herre, du er den som blander vårt livs beger, både med bittert og med søtt, for at vi også skal nå frem. Forbarm deg over oss, Herre. Det ber vi om, for Jesu skyld. Amen. Jeg vil gjerne at vi skal innlede denne stunden vi skal ha sammen med å lese noen vers fra Romerbrevets 13. kapittel. Her taler apostelen først i noen vers om noe av det avgjørende i det kristne livet, hvorfor han så fortsetter fra vers 11 til 14 i Romerbrevets 13. kapittel. Dette må vi gjøre da vi kjenner tiden, at timen er kommet da vi skal våkne opp av søvnen. For frelsen er oss nærmere nå enn den gang vi kom til troen. Det lider med natten, det stunder til dag. La oss derfor avlegge mørkets gjerninger, men ikle oss lysets våpen. La oss vandre sømmelig, som om dagen, ikke i svir og drikk, ikke i løsaktighet og skamløshet, ikke i kiv og avvind, men ikle dere den Herre Jesus Kristus, og bær ikke således omsorg for kjødet, at det vekkes begjærlighet. Amen. Apostelen innleder dette avsnittet som vi har lest med ordene: dette må vi gjøre da vi kjenner tiden. Og dette er et viktig uttrykk å merke seg, for vi kan godt stille oss spørsmålet: kjenner vi tiden? Det er nemlig noe med oss mennesker at det å kjenne tiden og forstå den tid som vi selv lever i, det er særlig vanskelig. Det er meget lettere å forstå tider som er gått foran oss. Da har du fått avstand til ting, og i avstandens lys så er det også lettere å vurdere ting. Men det å vurdere sin egen tid, det å forstå tidsånden i den tid som vi lever i, det er slett ikke så helt enkelt.
Men her sier altså apostelen om de troende da vi kjenner tiden. Vi kan godt stille oss spørsmålet, kjenner vi tiden? Når vi ser på den tid vi lever i, den kultursituasjon som vi lever i, den periode av historien som vi lever i, så er det ofte en underlig dobbelthet som vi som kristne kan forholde oss til dette med. På den ene siden så ser vi at det skjer et ras bort fra den kristne tro i hele samfunnslivet. Hele den kristne kultur er vel snart en saga blott. Den kristendom som vi har hatt som en tusenårig tradisjon i landet vårt, og som har preget sed og skikk, lov og rett i landet vårt, det er snart historie. Og vi sørger over utviklingen som skjer i landet vårt. En utvikling som bare er et ledd i noe som skjer i hele den vestlige kulturkretsen, som har dette som fellesnevner. Vi har hatt den kristne tro, vi har hatt Guds ord i århundreder, ja, i årtusen, men det blir borte. Vi står overfor et tidsskifte som er av en rekkevidde som jeg tror vi slipper ikke riktig forstå dybden av. Og samtidig så lever vi altså også i det paradoksale at vi har det så uendelig godt. Solen skinner, vi er mette, det er ikke så mange skyer som truer i horisonten. At det er en viss uro i verdensøkonomien, det trøster vi oss med, det går nok over det også. Og så er vi samtidig på underlig vis trygge. Midt oppi at det skjer dette radikale åndelige ras omkring oss i den verden vi lever. Derfor tror jeg det apostelen sier sånn som han gjør. Timen er kommet da vi skal våkne opp av søvnen. For frelsen er oss nærmere nå enn den gang da vi kom til troen. Gjaldt det i apostlenes dager, så gjelder det 100 ganger mer for oss som lever i vår egen tid. Jesus har sagt til, når han taler om de siste tider og de siste ting, den som holder ut til enden skal bli frelst. Når han taler om disse siste tider, så er det særlig to ord som dukker igjen, opp igjen og opp igjen i Jesu munn. Det ene er nettopp dette ordet utholdenhet, og det andre er ordet å våke. To helt sentrale ord i denne sammenheng. Når Jesus taler om utholdenhet, så er det fordi han varsler at de siste tider skal bli vanskelige tider. Når vi hører ordet vanskelige tider, så tenker vi ofte på disse store apokalyptiske visjonene som vi finner i Johannes' åpenbaring, og som vi også møter i Jesu endetidstale, med veldige katastrofer som skal ramme hele jorderiket. Men når Jesus taler om vanskelige tider, så tror jeg ikke han bare tenker på det. Han tenker også på to andre viktige hovedsaker. For det første på det som
vi leser i Matteus 24, der han gjentatte ganger advarer mot falske profeter. Det skal være en forførelse som rammer hans menighet, som rammer kristenheten, med økende styrke henimot historiens avslutning. Og det er det å holde fast ved troen, det betinger utholdenhet. Utholdenhet. På samme måte hører vi Paulus i 2. Timoteus brevs 3. kapittel taler om hvorledes de siste tider skal bli vanskelige tider. For, sier han, menneskene skal da være egenkjærlige. Så lister han opp hvorledes kulden skal gripe opp om seg i forholdet menneskene imellom. Egenkjærlighet, pengekjærlighet, egennytte, egoisme, hårdhet og så videre, som skal råde grunnen menneskene imellom. Og så er det dette som gjør det vanskelig. Det er altså noe med klima og åndssituasjonen som er preget av to forhold. For det første at synden får stadig sterkere makt menneskene imellom, og for det andre at forførelse bort fra Guds ord også i stadig sterkere grad kommer til å råde grunn. Og så taler Jesus og sier: hold ut, den som holder ut til enden skal bli frelst. Og så taler han om å våke. Timen er kommet da vi skal våkne opp av søvnen, for frelsen er oss nærmere nå enn den gang da vi kom til troen. Det lider med natt, det stunder til dag. La oss derfor avlegge mørkets gjerninger og ikle oss lysets våpen. Her peker apostelen på noe som er umåtelig betydningsfullt, og som vi ser i en rekke sammenhenger i Det nye testamentet. Når vi hører avlegg mørkets gjerninger, da skulle vi forvente at det motsatte av det ville være at man så skulle kle seg i lysets gjerninger. Men det står ikke. I stedet står det å ikle seg lysets våpen. Hvorfor uttrykker apostelen seg slik? Årsaken er for det første den at hvis det hadde stått denne vanlige måten som vi ut fra naturlige forutsetninger hadde tenkt oss, at motsetningen til mørkets gjerninger er lysets gjerninger, da ville han talt som fariseerne gjorde det, som om han fortsatt var en rabbinsk lærer, som det han nemlig var før han ble en kristen. Og der er det nettopp slik at det motsatte av å leve i synd, det er å prøve å snu på flisen og bli et bedre menneske. Slik tenkte fariseerne, og dette kalte de for omvendelse. Men Paulus sier altså at motsetningen til mørkets gjerninger, som han så setter navnet på i det etterfølgende vers, det er lysets våpen. Disse lysets våpen er beskrevet en rekke steder i Det nye testamentet, og vi skal komme tilbake til det. Men vi kan bare ganske kort i første omgang nevne to viktige vers. For det første dette sentrale ordet i apostelgjerningenes 2. kapittel, når vi hører hvorledes de første troende blir beskrevet. Alle de troende holdt trolig fast ved apostlenes lære, bønnene, brødsbrytelsen og samfunnet.
Der møter vi noe av det som med rette kan kalles lysets våpen. For i apostlenes lære, det vil si i Guds ord, i det å samles i bønnen, det å komme sammen om den hellige nattverd, og det å samles i de hellige samfunn, det er der lysets våpen gis til Guds folk. Og her er det intet nytt i Guds rike. Dette er vilkårene som Guds folk har å leve under og på så lenge denne verden står. Det nytter ikke å finne opp noe nytt i forhold til det vi her har fra apostlenes tid. Dernest vil jeg minne om ordene i 2. Timoteus brevs 3. kapittel. Et ord som ofte siteres i en annen viktig sammenheng. Det står slik i de siste to versene i dette, vi kan lese de siste 4 versene i dette kapittelet. Bli du i det du har lært, og som du er blitt overbevist om, da du vet hvem du har lært det av, og da du fra barndommen av kjenner de hellige skrifter, som kan gjøre deg vis til frelse ved troen på Kristus Jesus. Den hele skrift er innblest av Gud og nyttig til lærdom, til overbevisning, til rettledning, til opptuktelse i rettferdighet, for at det Guds menneske kan være fullkomment, dugelig til all god gjerning. Når disse versene siteres, så er det gjerne i den sammenheng at man skal begrunne Bibelens autoritet i Bibelens inspirasjon. Og det gjør vi med fullhet. Den hele skrift er innblest av Gud. Den er innåndet av Gud i det den hellige ånd har talt til apostler og profeter og slik åpenbart Guds ord. Men det at skriften er innlest av Gud, det betyr noe mer enn at bare Bibelen i sin tilblivelse er noe som er Gud gitt. Det betyr også det at skriften har det med seg at Gud har blåst sin hellige ånd inn i ordet, på en slik måte at ånden også blåser på deg og meg fra ordet. Så når vi lytter til Guds ord, leser Guds ord, så blåser den hellige ånd på oss og gjør sin gjerning i og med og gjennom dette ord. Og derfor hører vi at dette ord som slik er innblest av Gud, det er et ord som er virkekraftig. Paulus sier at dette ord er nyttig til. Det virker bestemte frukter i et menneskes liv. Hva virker det? Det virker lærdom, det virker overbevisning, rettledning, opptuktelse i rettferdighet. Ordet har altså det med seg at det skaper og virker noe hos den som lytter til og gir ordet plass og rom i sitt liv. Og så bærer dette denne bestemte frukt for at det Guds menneske skal være fullkomment, dugelig til all god gjerning. Dette er noe som ikke kan skje på noe annet vis eller på noe annen måte enn nettopp ved at ordet får lov til stadig å ha oss i tale. Stadig å få oss i tale. Når Paulus skriver det som vi her leser i antingen Timoteus brev, så står dette nettopp i den sammenheng hvor han har talt om at i de siste tider skal det være vanskelige tider. Altså, ordet settes opp som motsetning til alt det som man erfarer ellers i menneskenes verden. All den ugreie, synd, vranglære,
forførelse som kommer til å gjøre seg gjeldende i menneskenes verden, den har én bestemt motvekt som blir mer og mer avgjørende nødvendig for Guds folk å ta vare på. Bli du i det du har lært. Det står ikke her finn på noe nytt, men det står bli i det du har lært. Det er nødvendig. Når vi taler om dette som vi nå er inne på, når Paulus, som vi har hørt, har sagt du kjenner tiden, at timen er kommet da vi må våkne opp av søvnen, så skal vi gjøre oss klart. Vi lever i den siste tid. Og vi skal gjøre oss klart at det som skjer i hele den vestlige kulturkrets i dag, det beskrives meget tydelig for oss i Det nye testamentet, der det er tale om det som kalles for det store frafallet. 2. Tessalonikabrev, kapittel 2, hører vi apostlene inne på dette. For at noe skal kalles frafall, betinger det at det først må være noen som har trodd, tilsluttet seg, vært overgitt til Guds ord. Og Guds ord, den kristne tro, har vært bestemmende for hele den vestlige kulturkretsen i mange århundrer. Nå er det slutt. Og vi må se det i øynene. Det vi står overfor nå er det store frafallet. Og slik som Bibelen taler om dette, så er det dette som også kommer til å bane veien for han som kalles lovløshetens sønn, Antikrist. Dette må vi også være klar over. Det innebærer at vi står overfor en tid hvor lenge dette vil vare og strekke ut, det aner ingen av oss. Men det innebærer at det stiller den kristne menighet overfor særlige utfordringer som vi må gjøre oss klart bevisst. Å lukke øynene i forhold til dette nytter overhodet ikke. Det er strutsepolitikk som vil gjøre vær til den største fare for Guds barn og Guds menighet. Jeg vil peke på tre særlige farer som kommer til å gjelde for den kristne menighet i den tid vi står overfor. Og vi skal bære i minne dette. Vi står overfor det som heter det store frafallet. Den første fare som vi skal peke på og nevne, det er synd i kristne menneskers liv. Det er jo alltid på det vis at en kristen har synden boende i sitt hjerte. Vel er vi nye mennesker i troen på Herren Jesus, men vi har det gamle mennesket boende i våre hjerte. Og det gamle mennesket, det gjør seg stadig gjeldende. Ikke minst er det slik at den tid vi lever i byr på, gjennom hele alt det vi møter i kulturen, gjennom massemedia, det fungerer på en sånn måte at disse kreftene virker på en særlig måte dragende i dobbelt forstand. For det første på den måten at synd ufarliggjøres. Synd er ikke farlig. Det gjelder på en rekke ulike områder. Vi kunne nevne og lette de ti bud i denne sammenhengen, men la meg bare peke på to eller tre av budene.
For det første er det jo slik at hele diskusjonen inn i kultursituasjonen de senere år har handlet om forholdet til det sjette bud. I økende utstrekning ser det ut til at kristne mennesker ikke tar det nøye med det sjette bud. Du skal ikke bryte ekteskapet. Du skal ikke drive hor. I økende utstrekning ser vi at unge kristne finner det helt uproblematisk å flytte sammen og leve som samboere. Bibelen kaller det hor. Unge kristne stilles i meget stor utstrekning overfor sterke fristelser gjennom bruken av massemedier, bruken av internett, fristelser på dette området. Mens man for 15-20 år siden ville kviet seg uhyre for å kjøpe et pornografisk blad fordi noen kunne se. Han en i dag sitter hjemme i sin stue og laster ned de frykteligste ting uten serie. Det er mer enn en kristen som lider under synd og faller i synd på dette området. Det farlige er når dette etter hvert også bagatelliseres. Det er ikke så farlig. Det gjør noe med hjertet og med livet til kristen menneske. Vi kan nevne det som har med det tredje bud å gjøre. Kom hviledagen i hu, så du holder den hellig. For veldig mange kristne er dette budet ikke lenger noen realitet. En mener at det hører med til den kristne frihet, at en kan gjøre hva man vil på hviledagen. Og derfor ser vi mange kristne har et ganske vilkårlig forhold til dette å gå i Guds hus og søke Guds hus på Herrens dag. Det er synd, mine venner. Når Luther gir oss sin forklaring i lille katekisme til tredje bud, så taler han tydelig og sier: du skal frykte og elske Gud, så du ikke forakter samlingen om Guds ord, men holder ordet hellig, gjerne hører og lærer det. Å holde hviledagen hellig, det er å komme sammen i de hellige forsamlinger og lytte til Guds ord, og at ordet holdes hellig. Det vil si at ordet holdes så høyt at man ikke ser på det som noe som man kan trekke på skuldrene av fordi man har noe annet som er hyggelig å gjøre i sted. Det hører ikke under den kristne frihet at en kan gjøre hva man vil på Herrens dag. Da kommer vi sammen med Guds folk og om Guds ord. Vi skulle kanskje også nevne det fjerde bud. Hedre din far og din mor, så det går deg godt, og du får leve lenge i landet. Vi lever i en kulturkrets der det som kalles ungdomsopprør regnes som normalt. Og det er mange, mange unge kristne som i liten grad bryr seg om å ta det fjerde bud alvorlig og lye far og mor. Når mor ber deg om hjelp med oppvasken eller å ta gulvet, så er det mer enn en gang hun kan få høre: gjør det selv. Eller når vi er blitt voksne og våre foreldre er blitt gamle, så blir våre gamle foreldre gående for lut og kaldt vann. Det fjerde bud forplikter meg også når jeg blir voksen og foreldrene er blitt gamle. Her er det mye å ta tak i, men Herren har talt og gitt sine bud. Og vi må ta disse bud på alvor.
synd må aldri bagatelliseres i et kristen menneskes liv. Og velfaller vi i synd, det gjør vi daglig alle sammen. Vel snubler vi, og vel gjør vi ofte ting både uvitende og av vanvare. Men synd har alltid det med seg i en levende kristens liv, at han må få tilgivelsen. Han må få gjort opp, han må få bekjent det, og få renset seg, og få renselse for dette. Dersom vi bekjenner våre synder, da er han trofast og rettferdig. Så han forlater syndene og tilgir oss all urettferdighet. Her taler vi om det som de gamle kalte for den daglige omvendelse. Et uttrykk som vi kanskje ikke hører så ofte lenger i våre dager. Men uten daglig omvendelse når ingen målet hjemme hos Gud. Uten den daglige omvendelse er det umulig å bli bevart. Men der synden bagatelliseres, der forsvinner den daglige omvendelse. Vi trenger på ny å minne hverandre om Herrens bud, og om at når Herren har talt og gitt sine bud, så er dette ikke noe som er gjenstand for forhandling. Herren sier, jeg er Herren din Gud. Du skal. Gud sier ikke, vær så snill. Gud sier ikke, kunne du tenke deg hvis det passer slik? Nei, budene er formulert sånn som de er. Du skal. Og slik lærer det oss at Gud er Gud. Du og jeg er mennesker. Det annet vi skal gjøre oppmerksom på som en særlig fare i den tid vi lever i, det er det Jesus tar opp så ofte i sine endetidstaler, og det er forførelsen. Vokt dere for de falske profeter. I 2. Korinterbrev leser vi slik i det 11. kapitlet. Vers som er uhyre betydningsfull, ikke minst i vår kultursituasjon. Vi leser vers 3 og 4 i dette kapitlet. Jeg frykter for at likesom slangen dåret Eva med sin list, således skal også deres tanker forderves og vendes bort fra den enfoldige troskap mot Kristus. For om det kommer en til dere og forkynner en annen Jesus, som vi ikke har forkynt, eller dere får en annen ånd, som dere ikke før har fått, eller et annet evangelium, som dere ikke før har mottatt, da vil dere gjerne tåle det. Dette siste uttrykket, dere vil gjerne tåle det, det er et uttrykk som etter både grunnteksten og etter sitt saksinnhold er ensbetydende med dere vil gjerne tolerere det. Og dermed så anslås jo en tone som vi kjenner så altfor godt fra den tiden vi lever i. Det handler om toleranse. Du har ditt syn, jeg har mitt syn, hvem vet nå egentlig hva som er rett. Men slik taler ikke evangeliet. Her, når apostelen taler sånn som han her gjør, så advarer han i forhold til tre forhold. Han taler om en annen Jesus, en annen ånd, et annet evangelium. Litt lenger ut i kapitlet så
kommer han tilbake til denne tematikken og skriver da slik: «Disse er falske apostler. De er svikefulle arbeidere som skaper seg om til apostler for Kristus. Og det er intet under, for Satan selv skaper seg om til en lysets engel. Derfor er det ikke noe stort om hans tjenere skaper seg om til rettferdighetens tjenere.» Det her gjelder, det er altså tale om forkynnere og predikanter som taler om Jesus. Men det er en annen Jesus enn Bibelens Jesus. Det er forkynnere og predikanter som reiser omkring og meddeler noe de kaller for den hellige ånd. Men det er en annen ånd, sier Paulus. Det er noen som reiser omkring og forkynner noe de kaller for et evangelium, men det er et annet evangelium. Og her trenger den kristne menighet i dag å være våken. For dette er noe som jeg møter ganske hyppig hos mange kristne mennesker. Like som vi var inne på når det gjelder forholdet til synd, så kan vi bagatellisere det. Så ser vi i enda sterkere grad at man bagatelliserer avvik fra læren etter Guds ord. Er det noe så farlig om en tenker annerledes? Det som dette medfører, det er at kristne mennesker slutter å prøve forkynnelsen og slutter å skjelne mellom hva som er sant etter Guds ord og hva som bare ligner, som gir seg ut for å være Guds ord. Og det at man slutter å skjelne, slutter å prøve, det er det som mer enn noe annet baner vei for forførelse og vrang lære. Til det å våke hører nemlig etter skriften just det å prøve det ord og det budskap som lyder i forkynnelsen. Og så skal man ikke si at alt er like bra. Det er kanskje bare en form som er annerledes, er det noen som sier. Nei, en skal prøve innholdet. I økende utstrekning ser vi det kommer til oss fra, til landet vårt, fra utlandet, predikanter som har store navn. Men hvem prøver disse? Det ser ut til at bare navnet er stort nok. Bare de kan ha vitnesbyrd om at tilstrekkelig mange tusener eller 10.000 av kristne eller menigheter har tatt imot det som de står for, da er det godt nok. Men det å argumentere med tall i Guds rike sammenheng, det er løgn. Spørsmålet er aldri hvor mange man kan slå i bordet med som hører, som tar imot, som en har besøkt, eller som man mener er grepet av budskapet. Spørsmålet er alltid, hva lyder? Hva forkynnes? Hva læres? Kjenner den kristne menighet i dag, eller godtar man det aller meste, bare det ser godt ut? Bare det ser positivt ut? Det er kommet inn en holdning blant mange kristne som sier vi må ikke være så kritiske. Hva betyr kritikk? Kritikk, det betyr å se forskjell. Og fra gammel tid av i kirkens historie har det vært slik at den fremste, en har sett for som den fremste og mest verdifulle nådegave og åndelige egenskap som kristne mennesker kunne ha, det er det som kalles for dømmekraft.
de senere år, 5-6-7 år, jeg er kommet midt opp i 50-årene, så har det skjedd noe med øynene mine. Det begynte med at jeg fikk vansker med å lese telefonkatalogen. Og etter hvert så ble det sånn at bokstavene på bladene, de gled sammen. Så måtte jeg ha briller. Lesebriller for å kunne forstå det som står på siden. Men sånn ser det ut til at det skjer noe i våre dager med det åndelige syn til mange kristne mennesker. For likesom alt blir utydelig, alt skled sammen. Og så blir han ikke lenger i stand til å se og forstå. Vi hører i åpenbaringsboken da Herren taler til menigheten i Laodikea. Derfor råder jeg deg til at du av meg kjøper øyensalve, så du kan se og vende. Vi trenger dette, denne evne til å se, se tydelig, så vi også kan dømme og bedømme om de forskjellige ting. For dette er avgjørende nødvendig. Jesus taler om det i lignelsen i Johannes 10, da han taler om seg selv som den gode hyrde. Fårene følger ham, sier han, fordi de kjenner hyrdens røst. Men en fremmed flyr de fra, fordi de ikke kjenner de fremmedes røst. Levende får, sanne får, som hører Jesus til, de hører forskjell, og de gjør forskjell. Det er nødvendig om vi skal bli bevart. Det tredje forhold, som jeg tror vi også skal ta opp i forbindelse med det som apostelen taler om i Romerbrevets 13. kapittel, når han taler om å våkne opp i forhold til den tid vi lever i. Det er noe som preger oss i meget sterk utstrekning, uten at vi kanskje er oppmerksom på det. Vi har i landet vårt i en 50-60 år opplevet en velstandsvekst av et omfang som nesten er ubegripelig, og i historisk forstand er et veldig unntak. Det finnes ikke en periode tidligere i historien hvor en hel befolkning, en hel kulturkrets, har vært så rik, så velstående, som vi er. Vi behøver ikke å være bekymret for om vi har brød å spise i morgen. Det er vi garantert. Og vi er garantert langt, langt mer enn det også, i vår velstand. Det vi ser i den hellige skrift, det er at slike velstandsperioder som man har noen korte glimt av, også i den hellige skrift, det er at disse alltid er åndelige forfallsperioder. Rikdom er farlig for Guds folk. Rikdom har det med seg at man blir mett. Rikdom har det med seg at man blir selvklok. Rikdom har det med seg at man blir selvgod. Det er veldig ofte den typen frukter som følger med rikdom og velstand. Og dermed så blir man også selvhjulpen. Vi leser noen vers fra 5. Mosebok, 8. kapittel. Når Herren din Gud fører deg inn i et godt land, et land med rinnende bekker, med kilder og dype vann som veller frem i dalene og på fjellene. Et land med hvete og bygg og vintrær og fikentrær og granateppetrær. Et land hvor du ikke skal ete ditt brød i armod, og hvor du intet skal mangle.
Og når du så eter og blir mett, og lover Herren din Gud for det gode land han har gitt deg, da vokt deg for å glemme Herren din Gud. Da vokt deg for å glemme. Selv om dette ble sagt meget tydelig til Guds folk, både her og et par andre steder i Mosebøkene, så ser vi at nettopp dette skjer med Guds folk. Vi ser det beste eksempelet på dette i Salomos periode i Det gamle testamentet. Salomos velstand og rikdom fører med seg åndelig forfall både i hans eget liv og i folkets liv for øvrig. Her er det kanskje slik som vi hører bonden oppe i en av dalene sier i samtale med presten sin. Han sier omtrent slik: her i dalen tror vi på Gud, men vi er ikke avhengige av det. Det er det rikdom gjør med mennesker. Avhengigheten av Herren blir borte. Den blir ikke lenger et lite barn som trenger far. En mister det som Jesus kaller for åndens fattigdom. En kommer inn i det som Jesus påtaler i menigheten i Laodikia, i Åpenbaringen 3. Du sier at du er rik, men du vet ikke at du er fattig, ussel, ynkelig, blind og naken. Metthet har det med seg som det også har i det daglige liv. Når du har spist godt, så trenger du en krig. Det er ofte sånn at når du har fått middagen, da er det sånn at det er vanskelig å holde øynene oppe. Sånn er det også i det åndelige liv. Der vi blir mette, der kommer den åndelige søvn også snikende meget fort. Jeg tror dette er noe av det som gjør situasjonen så farlig for oss her i vårt eget land i dag. I det vi står over for to trekk som med siden av hverandre forsterker hverandre. På den ene siden forførende krefter som leder bort fra troen på Guds ord, og på den andre siden en metthet hos oss selv som gjør at øynene er blitt så tunge at det er vanskelig å våke og vanskelig å følge med. Når Paulus taler om seg selv og sin egen åndelige liv og erfaring i Filipperbrevet etter fangenskapsbrevet, så sier han i det fjerde kapittelet slik: jeg vet å leve i ringe kår, og jeg vet å ha overflod. I alt og i alle ting er jeg inngitt, både å mettes og å sulte, og overflod og lide trang. Jeg formår alt i ham som gjør meg sterk. Har du lagt merke til hva som står der? Å lide tvang, lide nød, hungre. Der trenger vi han som gjør oss sterk. Men Paulus sier ikke bare det. Han trenger ikke minst han som gjør han sterk når han er overflod, når han mettes, når han har det han behøver. Hvorfor? Fordi nettopp det å ha alt og ikke mangle noen ting, det er i seg selv en egen prøvelse som gjør at vi trenger å be Gud om særlig nåde og beskyttelse i metthetens tider, i metthetens dager. Metthet gjør oss åndelig sårbare i en utstrekning som vi ikke er klar over.
Metthet fører det med seg, sammen med sønnen, at den tar kristenlivet som en selvfølge. Jeg er en kristen. Jeg har alltid vært med på bedehuset, i menigheten. Jeg har vokst opp i en kristen hjem, men kristendom er en selvfølge. Og derfor regner man det også som en selvfølge at jeg når målet hjemme hos Gud. Det er ingen selvfølge min her. Det må Guds under til at du skal nå målet. Og har det gjeldt før i den kristne menighetshistorien, så gjelder det enn mer i dag. Oss med, som har så selvtunge øyne som vi har. Våkne opp. Så trenger vi å be Herren om den åndens fattigdom som gjør at Jesus kan tilse oss himlenes rike. For Skriften gir oss sterke løfter om at Herren har lovet å ta seg av og bevare sine små. Sterke løfter. Løfter som lærer oss det helt grunnleggende at skal jeg bli bevart inntil enden, så er det noe som dypest sett ikke står i min hånd, men i Guds hånd. Jesus sier jo også i talen sin i Johannes evangeliets 10. kapittel disse herlige og vidunderlige ordene. Mine får dør av min røst, og jeg kjenner dem, og de følger meg. Og jeg gir dem evig liv, og de skal aldri i evighet fortapes, og ingen skal rive dem ut av min hånd. Vidunderlige ord for den som er fattig i ånd. Vidunderlige ord for den som snubler og faller og stiller spørsmålet, man jeg kan nå det skjønne land, som faller gang på gang. Den som har opplevd og sett og erfart noe av sviket i sitt eget hjerte, opplevet og erfart og sett noe av nøden i at jeg ikke er til å stole på. Nøden i at min synd er slik at det må et under til for at jeg skal nå frem. Da er slike ord et vidunderlig løfte. Men det er et vidunderlig løfte for den som det ikke er en selvfølge for. Her er jo saken den, at de som, dette ser vi jo så ofte i Guds rike sammenheng, at de som Guds løfter sikter på, de har så vanskelig for å ta det til seg. Men de som Guds løfter ikke er myntet på, de sterke, de sikre, de selvgode, de tar det til seg med den største selvfølge. Nei, Jesus har gitt sitt løfte. For når han kan tale slik som han gjør det her, ingen kan rive dem ut av min hånd. De skal aldri i evighet fortapes. Så henger det sammen med det som Jesus sier i Hebreer, eller som apostelen sier i Hebreerne 12 om Jesus. Han er troens opphavsmann og fullender. Hvis jeg var avhengig av Jesus for å bli et Guds barn, slik at det ble på det vis at han er troens opphavsmann, det var han som gjorde at jeg ble et Guds barn, fordi jeg rett og slett ikke kunne selv, så er det også slik at jeg i samme utstrekning er avhengig av at han er troens fullende. Å være kristen er å vite dette. Jeg er avhengig av ham.
som er troens fullender. Han er trofast, selv om jeg er troløs. Det er bare slik en kristen kan nå målet. Han skal både vite om tiden, vite om farene, kjenne seg selv, men først og sist kjenne ham. Amen. Ære være Faderen og Sønnen og den hellige Ånd, som var og er og være skal, en sann Gud, høylovet i evighet.